Hvis de har hjelm, sånn som det jeg har, med store åpninger, god lufting, og ønsker å feste et GoPro, ja, ønsker å feste et GoPro-feste, enten det nå er kurvet eller det er flatt, så er det for lite flater å få den teipen til å sitte på. Men det fins muligheter for å løse det, og det skal jeg vise nå ved bruk av de her, selvfølgelig, originale festene som følger med til GoPro, og festing med vanlig zipties. Og de fleste av oss har jo bankkort eller kredittkort og sånne ting som går ut. De kan hives, eller så kan de brukes til dette formålet. Tegne rundt, helst ikke på duken, mor. Sånn, det var den ene. Sånn. Da er det bare å ta saksa i bruk og klippe rundt tusjmerkene. Etterpå så sørger vi for å kutte det, eller slipe det rundt, da, så du får fine kanter. Og da har vi fått to ferdige her. En firkanta der. Og en der. Ja, ta den riktige. Vi tar den firkanta her. Og legger på, ser jeg at den trenger å få litt i kanta. Da kan den jo da bruke denne her. Det er bare snakk om også å få den litt sånn, ikke er så skarp i kanta. Da behøver det heller ikke å stikke utafor den foten. Fil eller smergelpapir, det spiller ingen rolle. Bare få runda det av lite grann. Sånn. Da sier jeg meg fornøyd med de, og så kan du jo vaske det litt i litt rødsprit. Nå er det jo sånn at det på de her kredittkortene, mange av dem, så er det jo sånn plastfilm utapå. Så hvis man trekker av den, så har man et helt rent kort. Det neste vi skal ta for oss, da, det er ta en brei en. Hvis du har, det er ikke så veldig nøye, men poenget er at stripset skal ha plass da imellom her, sånn da. Sånn. Og så kan du kanskje like godt med en gang lage et kryss da. Det kan jo være greit, for det kan jo hende du skal feste den annerledes også. Bruk en skarp kniv. Og så skjærer du bare over. Prøv å ikke treffe fingra. Skjær helt ned til plasten. Du kjenner når du treffer plasten, da. Sånn. Kjennes ut som jeg har fått den. Og det samme gjør du på den andre. Neste trinn, det blir å Jeg velger å bruke skrutrekker til det her, da. Og så skave ut de her to. Det er neste trinn her. Hva du bruker, spiller for så vidt ingen rolle, da, men den er litt sånn Dette er nesten den verste oppgaven her, da. Det er det. Så det er som sagt, det er viktig at du har greid å få skåret helt igjennom. Den sitter jo ganske godt. Sånn, det var den. Så var det den. Der. Sånn. Da har vi fått ordna den biten der sånn som man skulle. Og det poenget med det her, det er at den stripsen, ziptien, skal kunne gå inni den kanalen. Sånn. Uansett hvilken vei du velger å putte dette her, da. Og da er det klart for trinn to. Og da skal vi ha på plass den her, som jeg nå har vaska ferdig av med teip. Der. Av med den. Sånn.
Og så sikter vi denne inn da. Der tenker jeg, sånn. Klemmer den på plass. Ja, sier den bra, vi. Og da har du kanalen. Og kan festen på hjelmen. Da det bare å ta den her ned, sånn. Finn en plassering som som passer bra. Og ser du, den står jo litt feil i forhold til hvor jeg trødde sippa igjen. Men den kan du jo da gjøre sånn i stedet, hvis det passer bedre. Ned med den der, ned med den der, stram til. Og da ser du sitter riktig. Finn den plasseringen som er best. Det var den ene plasseringen. Du kan ha den da på hjelmen. Eller du kan for eksempel feste den på sykkelen et eller annet sted. Og med den her buntebåndet da, strapsen, så kan du feste den hvor du vil hen, og med den der plata bakpå, så kan du bare flytte den rundt. Det kan kanskje lønne seg å bruke en sånn som er åpningsbar, det finnes også. For da kan du bare flytte den rundt til hvor du vil ha feste. Du slipper å kjøpe mange sånne fester og klistre rundt omkring. Noen steder lønner det seg å klistre, andre steder så lønner det seg kanskje også å bruke det her. Og det sitter altså. Det er ikke noe problem. Da var det klart. Ja, det her, det blir helt bra. Jeg er fornøyd, ja.